gjødselvann som vi har laget på gammelt ugras. Bare lagt det i en bøtte med vatten, drukna det, lagt på en stein for å tynge det ned, og så fylt opp med vatten. Og nå, 2 eller 3 uker senere, så er det altså en sånn her, en sånn mørk te som stinker ufattelig mye, sånn frau. Men dette her, nå har næringsstoffene løst i vannet, så det er helt perfekt. Og nå tenkte jeg at jeg skulle gjødsle gulrøtter med det. Og levere mye mat, så må de ha også en del gjødsel. I dekket, og som dere har sett, med gressklipp, i gjødsla en runde med gullvann tidligere på sesongen. Men nå når vi kommer til å fortsette å høste, så bruker vi gjødselvann, som ikke da inneholder noe menneskelige patogener, kan du si da. Det er bare som en sånn forhåndsregel at den ikke skal høste før etter 3 uker enn å gjødsle med urin da. Men med gjødselvann så blir det noe annet, men i gjødsle ikke oppi selve melkegjørtungene, i gjødsle jorda rundt. Og det er fordi at de vil at næringen skal trekke ned og legge seg litt på en måte i bunnen av melkekartongen, slik at gulrøtterne også strekker seg nedover, sånn at de får lange røtte gulrøtter. Det er tanken. Takk for at du har sett på i dag. Ha det!